vil du si til kveldens prisvinnere, Rikke? Og jeg er så stolt av dere. Jeg er umåtelig stolt. Dette er 5 representanter for frivilligheten i Redningsselskapet. De har vært med i 20 år, bygd opp et korps. Nå er det vinterberedskap, dere har reddet liv. Disse 3 har vært med litt kortere, men hver og en av dere har fått en pris for en helt spesiell redning, hvor de reddet 3 liv i en hendelse. Så dette er en god dag på jobben. Jeg har jo egentlig verdens beste jobb, med så flotte folk rundt meg. Så tusen takk til dere. Det er jo en stor ære å bli nominert til dette her, og det å bli anerkjent på den måten her, det gir oss det her lille ekstra som gjør at vi har lyst til å kjøre 20 nye år. Kjempestort. Så nå blir det 1500 timer i år igjen? Ja, nå rundt der. Det er faktisk ikke så langt unna, så det stemmer ganske bra. Nei, altså jeg stortrives i Redningsselskapet. Og som Frode sier at 20 år går nok lett videre etter denne prisen her. Denne setter jeg veldig høyt, det gjør jeg. Ble dere overrasket da begge finalistene vant? Det er en hard konkurranse å spille opp mot de fra Bergen som har vært så mye i media opp mot den hendelsen der. Og all ære til det. Så vi trodde nok at vi skulle bli de runner-upa, og det hadde vi også satt umåtelig pris på, for anerkjennelsen er uansett kjempestor. Men når du da kommer opp på scenen sammen med de hyggelige folka der, så er det ufattelig stort, og den prisen her, jeg var ikke klar over hvor stor den var, før jeg fikk den i handa og så utover publikum der, og det er et av de store øyeblikkene. Jeg gifta meg for litt over et år siden, og dette her kommer veldig tett opp under akkurat den hendelsen. Har dere rukket og ringt hjem? Jeg har fått klar beskjed at hun skulle vite det, for jeg har hatt den samme kjæringa i over 20 år. Hun har hatt mange tunge stunder, mange irriterende stunder, for jeg sier at jeg har vakt, og sorry, jeg må reise. Så hun var veldig, altså hun var mer spent enn meg, for å si det på den måten, for hun håpet at jeg skulle få en liten pris i dag. Så bra. Gratulerer begge to, og tusen takk. Tusen takk. Espen, hva føler du nå? Nei, jeg har ikke ordet. Det er helt fantastisk, og jeg setter utrolig stor pris på denne prisen. Og jeg ønsker å gratulere mitt fantastiske mannskap også, og den jobben de gjorde den 10. mai. Det er en grunn til oss at vi står her med denne prisen. Så vil jeg også gratulere våre kjære kollegaer på Mjøsa for prisen som de fikk. Så dette har vært en stor dag for alle sammen. Kristian, hvordan var det å vinne prisen sammen med et annet frivillig mannskap? Det er bare helt fantastisk. Det er akkurat det her vi hadde jobbet for. Og det er gjennom samarbeid. Vi har iherdig trening, vi har mange timers iherdig arbeid, så har vi klart å gjort mye som til slutt har gjort at vi faktisk har reddet 3 menneskeliv. Magnus, priser begynner å bli nesten en vane for deg. Fortell. Nei, nå har det vært mye. Jeg må først og fremst begynne med denne. Det er fantastisk flott. Ja, å vinne så stor pris i Redningsselskapet, det gir meg veldig mye som er frivillig. Og ikke minst det å kunne få lov å redde 3 liv, og være med det fantastiske mannskapet her. Du spurte om flere priser. Normalt utenfor redningstjenesten så jobber jeg blant annet i en familiebedrift som driver med et ysteri. Og forrige uke da var vi så heldige og vant verdensmesterskapet i Oste-VM i Bergen. Gratulerer med begge priser. Tusen takk. Enda har dere fått ringt hjem og fortalt en glade nyhet. Ja, det er vel noen som allerede har vært og streamet det her og sendt på telefonen, så vi har fått broadcastet det her over hele Norge.